President, i 2015 så sa Ketil Solvik-Olsen de ansatte skal beholde rettighetene de har. I 2018 så sier Jon Georg Dale at han ikke kan love de go-ahead-ansatte at de får beholde lønn og pensjon. Så står den samme Dale på talerstolen i Stortinget og savner en mer redelig debatt og etterlyser mer fakta i debattene i Stortinget etter at partiet hans har servert en blank løgn og ført folk bak lyset over flere år. Det er ikke rart det blir mer politikerforakt når vi har statsråder som opptrer sånn. Det er også interessant at FRP, som later som at de forsvarer norske verdier, altså er 100% servile og lojale overfor hvert diktat fra EU og Brussel. Vil Jon Georg Dale beklage løgnen hans parti serverte om privatiseringen av Sørlandsbanen eller ikke? Presidenten vil anmode om at representanten bruker andre uttrykk enn løgn om de ulike partiers politikk. Bløff da. Statsråd Dale får nå ordet. President, det er egentlig revnet likegyldig for meg hva representanten kaller dette. For det er jo heller ikke noe sant. Jeg har sagt herifra at det som skjer når Go-Ahead overtaker driften på Sørlandsbanen er en virksomhetsoverdragelse. Det betyr at de ansatte får med seg lønns, arbeid og pensjonsvilkår til det nye selskapet. Og president, selv om jeg gjenteker mange ganger opp igjen, og med så høy stemme bare klarer fra en talerstol, noe annet, så stemmer det altså ikke. Dette er en virksomhetsoverdragelse, akkurat som staten overfører mye annen arbeidskraft mellom ulike selskapsorganiseringer. Og det sikrer altså at vi holder det løfte vi ga på denne jernbanereformen. De ansatte får med seg lønns, arbeids- og pensjonsvilkår over til det nye selskapet den dagen de faktisk flytter over.